Her har jeg satt frem noen blomsterkasser og blomsterpotter med litt forskjellige vekster i. Og nå skal vi montere opp startsettet for potter og kasser. Og på forsiden her så ser vi at det holder til 7 potter og 3 blomsterkasser. Da starter vi med å åpne esken. Det første vi tar opp, det er en trykkregulator. Og den trykkregulatoren, den fordeler vannet jevnt og fint gjennom systemet. For det er jo viktig at det ikke blir for stort trykk, slik at vannet fosser ut gjennom dysene. Det skal jo dryppe veldig fint og forsiktig. Og deretter så klipper vi til rør og kobler på T-stykker, slik at vi fører vannet akkurat dit vi ønsker. Og så monterer vi på de forskjellige drypphodene. Og drypphodene, de regulerer slik at du kan vanne mellom 0-20 liter per time. Og akkurat disse drypphodene her, de vanner 2 liter per time. Til slutt så fester du vanningssystemet med jordspyd, slik at anlegget holdes på plass ryddig og pent. Og nå er det bare å skru på vannet, og så vanns alle plantene dine. Har du flere potter enn dette, kan du fint koble på et påbygget sett. Dette settet inneholder deler til 5 potter.